Så vil jeg si at det ett område jeg tror dette landsmøtet kommer til å gjøre noe som vil bli husket, og som nytt. Og det helse. Fordi Bjarne Håkon Hanssen skal her få forankring for den nye samhandlingsreformen. Og blant de temaene jeg ikke snakket om, men som jeg gjerne skulle snakket om, men som Bjarne Håkon skal snakke om, og som kommer til å være en del av partiprogrammet, så det at vi nå legger opp til en helsereform som kommer til å ha historiske dimensjoner. Nemlig at vi kommer til å legge mye, mye mer vekt på at vi skal få folk ut av sykehus enn inn på sykehus. Og forstå sånn at problemene i sykehusene løses ikke i sykehusene. Problemene i sykehusene løses i at færre kommer inn på sykehusene og flere skrives ut. Og det skal dette landsmøtet gjøre. Så det tror jeg er den store saken vi husker.